vi allierte oss med matblogger Emilie Nereng for å lure folk til å smake på hennes splitter nye sauser. Du mener de guffende sausene vi har kokkelert? Denne her er en blanding av tacosaus og rød habanero. En skikkelig bombe i munnen. Og denne er en blanding av yoghurt, sitron og ekstreme mengder sitronsyre. Denne her synes jeg er veldig spennende. Altså. Det er en blanding av fiskeboller, tran, vaniljesaus og eddik. Veldig spent på hva folk synes om den. Sausene smaker uten tvil. Men tør folk å si hva de virkelig mener direkte til kjendiskokken? Det vet ikke jeg, men vi finner fort ut av det. Heisann, vil du smake på noen sauser? Hva er det, sauser? Ja, og dressinger. Ja. Ok. Ja, hvilke smaker er det? Det er litt forskjellig. Dette er jo da litt spicy. Altså, vi har en som er litt sånn frisk og litt syrlig. Og en som er litt mer mild, men som er så veldig spennende. Da. En sånn asiatisk variant, den som er her. Jeg tenker jeg å smake på den. Ja, hva synes du? Litt sånn kornete. Kornete? Ja. Ja, nei, jeg har prøvd å gjøre de så, liksom så smude som mulig, men... Altså, ikke kornete på en dårlig måte, men... Nei, det er ikke sant. Mm. Det var god. Tok du den du var? Ja. Ja, hva synes du? Den var veldig god. Mm. Ja, så bra. Og så har vi litt sånn frisk yoghurtdressing her. Hey, Gud, så gøy! Ja. Men det er jo klart at den skal være sammen med grønnsaken. Dette er siste liksom runde da, før vi kan med tilbakemeldinger og sånn. Den også var veldig god. Den var syrlig. Ja. Ikke sant? Den var veldig unikt. Ja, veldig unikt. Den var veldig styr. Ja, unikt. Det er fint. Mm. Oi, kan jeg smake på den særlig? Ja, selvfølgelig. Hva er det for noe spennende? Jeg har laget noen sauser som snart kommer i butikk, og jeg er veldig sånn, spent på å høre folk veldig synes om det. Det var veldig sterkt. Det er veldig godt. Smake. Sauser? Ja. Den var stor. Skal jeg bare legge den der jeg smaker, oppi der? Ja, det kan du gjøre. Og vent, den er sterk, ja. Ja, den er ganske sterk. Oh my god. Ja, den skårer litt høyt på skalaen. Oh shit. Men, ja. Kan ikke kødde deg. Blir det veldig sterk. Ja, den river litt, kanskje? Ja. Hvem synes du er best, da? Jeg synes jo kanskje... Altså, den der er jo veldig god, men er den mellom disse to, da? Ja. Jeg kom på etterpå. Ja. Jeg tror jeg ville ha byttet litt av sennepen. Litt av sitron med sennep. Ja, med sennep, ja. De slår sennep. Ikke sant? Lurt tips. Sånn, skulle det godt få litt salt opp? Ja. God tips. Ja. Den blir litt, ja. Ja, den er rosete. Ja. Det er litt bra. Ja, takk.